damer og herrer, hjertelig velkommen til Åfjordsprisen 2017. Vi åflingene er kanskje ikke så veldig gode til å klappe oss selv på skuldra og si «Nå var jeg god». Og vi er kanskje heller ikke så veldig gode til, og det er kanskje litt vær, å klappe naboen på skuldra, eller kollegaen, eller konkurrenten og si «Jeg unner deg suksess». Jeg tror at det var litt av grunnen til at Åfjord Utvikling tenkte som så. Nei, hei, hvis ikke jeg er så god til det da, da lager vi en fest for oss selv og hedre oss selv. Og fest, det skal det bli. Ifra scenen her så er det mange artister, det er mange prisutdelere og ikke minst mange prisvinnere. Og nede i salen der, jeg ser de sett tett. Og setter man tett i lag, ja, da kan det risikere at det blir god stemning. Vi skal spise mat, og dere har begynt å spise mat, og det er sjef Åge med råvarer fra hele Åfjord som dere har på bordet deres. Jeg ser ingen grunn til at vi ikke bare skal sette i gang.